Da har jeg grunnen ikke så mye annet å si enn at jeg må jo takke dere som publikum og takke sponsorer i heftet som de har fått. Så er det jo masse sponsorer som de ser, og hovedsponsor er jo da våre Sparebanken Nordvest, som har vært en veldig god støttespiller i dette prosjektet her. Og vi vil takke for samarbeidet vi også, men det er en person jeg vil nevne i dag, for at de har ikke skytt han, men han har sørget for at de har skytt hele tiden. Vanligvis har vi hatt 2 på lys, men i dag kan Steffen gå alene på lys, så han har gjort en formidabel jobb, gå fram og bok. Han har vært, og dessuten så har han nederstad i dag, så disse nederstad kan han ha. Da har vi ikke mer å by på, så da får vi bare si vel hjem, og takk for at du kom alle sammen.